Dette kvarts og kalsitt. Steinen heter kvartsitt. Det fordi det som regel bare kvarts oppi den, med enkelte innslag av noe farger. Det nok antagelig kalifeldspatt. Et mineral. Det finner også her. Og der ser også kvartsen blant kalifeldspatten. Dette da kalsitten, det hvite. Tunnelen blir på ingen måte drevet gjennom dette her. Dette jo kun et enkelt tilfelle som vi har funnet. Den ikke vanlig å finne her. Vi har funnet den bare ett sted. Generelt i landet jeg litt usikker, men det ikke vanlig på ingen måte. Det det. Det noe land den mest vanlig? Ikke som jeg kommer på akkurat nå, men du finner det veldig ofte. Jeg har funnet veldig mange tilfeller i Sør-Amerika av slike tilfeller av ordentlig voksne krystaller.